Romeo. Hvis du leiter etter noen å elske, skal du gå ut i grålysninga og synge. Har du flaks, råker du rett nedenfor balkongen til Julie, og da skulle alle problemene dine være løst. I motsatt fall skal du gå rett på jobben og late som ingenting. Så er det en tysk gjendiktning etter en som heter Helmut Preisler. Egentlig østtysker, men er jo ikke det, gjelder ikke det lenger. Det heter Friedhelm Logers 1894-1940. Politikk bryr jeg meg ikke om. Morgenkaffe smakte bedre. Soldater marsjerte, men intet var som en god kopp kaffe. Da de hentet meg, leste jeg lokalavisa. Rådløs forlot jeg morgenkaffen og gikk dit de befalte. Kald er graven en arving.